I morgen tar du med litt mer enn vanlig. Litt mer, sa de. I morgen tar du med litt mer. Kinekortet mitt. Kinekortet som pappa ga meg i går. Faen, ikke igjen. De tar alt. Jeg lar dem ta alt. Å, stakkars pappa! Han vet ikke noe, fordi jeg ikke sier han noe. Pappa vil meg bare godt, men jeg kan ikke si noe til han. Da får jeg bare bråk. Han kan bli sint fordi jeg ikke fortalte han tidligere. Sint fordi jeg mistet alle pengene hans. Fin skoledag. Ja, den skulle være fin. Jeg skulle ta kniven og kreve tilbake det de hadde tatt fra meg og faren min. Men jeg hadde ikke turt! Feig, det er det jeg er! Feig som ikke tar igjen, uansett hva de gjør! Stakkars pappa, han ville meg bare godt og til gjengjeld for en ingenting. Ingenting! Ingenting annet enn en tom lommebok. Så mye morsomt pappa kunne gjort det med de pengene. I stedet la jeg dem sløse bort alle pengene hans. Og pappa gir meg bare mer å sløse bort. Den vanlige veien, i mitt vanlige liv, på en vanlig dag, bortsett fra kniven da, den jævla kniven skulle hjelpe meg. En dag som er like dårlig som alle andre, og det er bare min skyld. Stakkars pappa. Han hadde klart seg bedre uten meg. Han kunne bygd seg et finere hus, kjøpt finere bil, og kunne gått på kino hver dag. Men det kan han ikke nå, fordi jeg gir alle penger til dem. Du ødelegger alt. Alt har vært bedre om du forsvant. Stakkars pappa. Hvorfor stopper det ikke da jeg kunne? Hvorfor tok jeg ikke kniven frem?
ta meg nå. Ingen kan ta meg nå. Jeg er ikke mer. Jeg er ferdig. Ferdig med alt. Han slipper å tenke på meg mer. Slipper å sløse bort pengene sine. Han trenger ikke bekymre seg. Ingen trenger å bekymre seg. Alt blir bra nå. For nå er jeg borte. Jeg tok den korteste veien ut. Nå er jeg fri.